Tidenes Tour de France presenteres i samarbeid med kaffe fra Solberg og Hansen, klokkene fra Seiko Prospect-serien og sportsbriller fra Northug. Velkommen til Tidenes Tour de France. Jeg Hanso, og med meg har jeg min faste sammenlagtrytter, som jeg bærer vann for, Jarle Fredagsvik. Shalabais. Velkommen. Fader, vet du hva, Jarle? Vi herjer podcast Norge nå. Nå det god stemning i poddredaksjonen. Det god S, altså. Take-off. Det veldig gøy at folk hører på, da. Det synes vi moro. Dette gjør vi jo, vi må være så ærlige å si det. Vi gjør det utelukkende av egen interesse, for vi synes det moro. Det moro å møte folk. Vi begynner å pumpe litt på de podcast-listene nå, fordi folk flinke til å gå inn og vurdere oss, og legge en kommentar og en mailadresse, og lyst på en Seiko-klokk, og det liksom god stemning. Vi kjøper folk. Det det vi driver med. Vi kjøper folk, men det funker. Ja. Og det viktigste at det funker, det liker jeg. Men vi skal videre på vår reise inn i Tour de Fransens verden. Og i dag, altså, ja, så det en mann som jeg gleder meg til å møte. En litt sånn forsiktig fyr er mitt. Jeg kjenner han bare fra mediene, jeg, som vanlig. Du kjenner han jo litt bedre selv. Vi skal møte Edvald Boasson Hagen. Jeg litt stolt, ja. Altså, vi har en fullblods World Tour-proff som har lyst til å møte oss og lage podd. Ja, han hadde dritlyst til å møte oss. Ja. Han var gira. Han har sikkert hørt, han har hørt om podden. Han gira på å vinne klokke. Det er det der. Det er det, dette. Vi må ta med noen kaffe til han, og en klokke. Men jeg har gjort en avtale, mann, om at vi skal innom Service Course i Oslo. Kjølberggata. Veldig kult, sånn sykkelbutikk, selger en del tøy og... Ja. Og Edvald lager jo kaffe der på huset, vet du. Solberg Hansen. Ja, det brenner. Det bør være det, altså. Ja, ja. Best for han er så skal jeg vurdere å kakke til de der spe... Nei, det skal jeg ikke gjøre. Han skal jo sykle Tour de France snart, så vi må være forsiktig med han. Pass på det, faktisk. Ikke vi nyser han direkte i fjeset når vi kommer. Det er faktisk jeg veldig nervøs for, jeg, det. At vi sprer, at hvis han blir syk, og så er det kommet opp under oss. Men det er jo bare god håndhygiene, så vi trenger ikke å ta oss med på han, så går det vel greit. Yes, jeg skal prøve å unngå å ta på han. Godt tips. Han veldig kjekk og solbrun, og han som han har lyst til å kjenne litt på. Ikke som Dagotto. Nei, ikke så langt unna. Dette kunne vært sønnen til Dagotto for det. Yes, no. Vi skal jo møte Dagotto snart også. Det er moro. Det blir moro sommer. Vi er bare å henge med. Vi skal snakke Tour de France 2011. Det bare å pakke. I dag kjører vi ikke. Vi går vel bare opp til Service Course, gjør vi ikke det? Ja, eller så sykler vi. Vi sykler opp selvfølgelig. Skal jeg dra, eller skal du dra? Jeg kan dra, ja. Ja, du drar som alltid. Ok. Ja, hjertelig velkommen til oss i Tidenes Tour de France, Edvald. Takk for det. Vi sitter nå i The Service Course, som er en sykkelbutikk og sykkelcafé i Oslo. Den nye, og du er jo da blant annet med deg, Edvald, stemmer ikke det? Jo, jeg er jo med litt i dag. Ja. Hva er liksom konseptet når vi ser rundt her, så er det der, noe, det mekkes jo, hvis dere kanskje plukker, jeg vet ikke om lyden plukker det opp, ja, så mekkes det på sykler, det er dritkult. Dette er det beste sånn scenery som vi har hatt podcastet, tror jeg, så langt. Og fint hos Kagestad også. Men dette er som enda mer sykkelaktuelt. Det var fint hos Gino da, han hadde nettopp bygd ny platting og blomsterkasser. Dette er farlig, jeg er på tynn is med en gang, jeg starter her. Pussa opp i, eller holdt på i hagen i hele koronatiden. Ja, det kan vi skrive under på. Ja, veldig bra. Men hva er liksom konseptet her? Selger man klær? Det er jo en sykkelbutikk med klær og hjelmer og alt tilbehør. Og så får du en kaffe når du kommer innom. Ja, det er det jeg vil ha det. Når vi kom til en dør her før vi fikk da håndlaget barista-kaffe americano av deg, Edvald. Det var veldig bra. Hva slags bønner er det dere bruker her? Akkurat nå så vet jeg ikke, men... Solberg og Hansen selvfølgelig. Solberg og Hansen er jo en sponsor av podcasten vår, så de er med på laget. Og det er vår go-to-kaffe uten tvil, eller? Og vi har faktisk med, en liten sånn til deg, Edvald. Du er jo en kaffekjenner. Så her har vi med Solberg og Hansen Black Espresso, som er og så har vi en kaffe, mikrokaffe Jesus av Saavedra. Det er dritgod, jeg har testet selv. Det er kjempebra. Hva slags forhold har du til Solberg og Hansen da? Jeg kjenner jo til merket bra, ja. Jeg har ikke drikket så veldig mye, men da blir det sånn spennende å prøve den. Hva er de favorittbønnene? Etiopia er det jeg ofte bruker. Liker det. Du er kaffenerd?
Tja, vet ikke. Jeg liker jo godt kaffe, men jeg drikker jo alt mulig av kaffe. Du mener det sånn rykte fra Tour de France at du har med deg egen kaffemaskin og lager kaffe til romkameraten din? Og... Ja, jeg har med en håndkvern og... Ja. Og håndbrygg da, kjører du da? Håndbrygg, ja. Ja, helt rått. Så det jo ikke kaffemaskin, men jeg får i hvert fall en god kaffe. Ja. Hva liksom favorittmetoden? Er det... Nå her var det jo espresso-måten og metoden. Eller? Ja, litt det hardt. Har jeg espressomaskin hjemme, så da blir det mye... Espresso og amerikaner, så ja. Klart. Ellers så er håndbrygg er veldig godt, men jeg gjør det ikke så ofte. For det, når jeg har espressomaskinen, så bruker jeg den hjemme. Ja. Men er ikke det et lite paradoks at du reiser veldig mye gjennom Spania, Italia, Frankrike, altså nasjoner som skal kunne det her, men du stoler kanskje ikke på den lokale varianten, eller? Altså, jeg stoler på det, men det ofte veldig mørkbrent kaffe. Ja, og da jeg ikke så fan. Jeg enig med deg altså. Jeg også mer glad i liksom, kaffebrent, ikke den. Jeg har en far da, som er veldig glad i sånn superbrent kaffe. Så det har hatt en sånn konflikt i oppveksten, så jeg har merket for livet selvfølgelig, men jeg har kommet med det. Men dette er et veldig kult sted da, på The Service Course. Hva skjer nå om dagen? Nå, du er jo syklist nå på NTT, tidligere Team Dimension Data. Og livet som proffsyklist under koronatiden, hva gjør man da? Det er jo egentlig ikke så annerledes fra, eller altså det er veldig annerledes i form av at vi ikke kjører sykkeløp, men ja. Jeg trener jo, så off-season har bare blitt veldig lang. Det har vært den lengste jeg har vært med på. Vi startet opp, og så ble det plutselig en veldig lang treningsperiode, men ja. Hva gjør du motivasjonen? Liksom jeg vil se for meg at det er en grunn, mange grunner til at jeg ikke er proffsyklist. Lista er lang, men en av de tre jeg ikke gidder. Det er sånn PlayStation, det frister. I morgen skal jeg til å trene. Nei, ikke der. Jeg er jo dedikert til å trene hver dag. Eller ut fra programmet så klart, jeg har jo fridager innimellom. Men jeg er motivert og liker å trene. Det er jo det vi jobber for, å være i best mulig form og forberedt til... og kjøre løp, og forhåpentligvis så skal vi jo gjøre det i august, og tidligere så, eller før vi fikk noe dato, så er det jo bare å trene for å være forberedt til en start, og det vil jo det samme liksom bare en annen. Vil jo starte, og man må bare utnytte muligheten til å få en ekstra god treningsperiode, og det er veldig godt å få det også, for jeg har følt tidligere at det kanskje har blitt litt for kort off-season, ja. Så nå for å sette om det... Det her kan det som være... Du har trua nå? Ja, jeg har det. Så... Ikke at du sikkert ikke har hatt det før, da, men det er... Men hvor treffer du? Du bor jo her i Oslo, samme som jeg gjør. Hvor er det man... Hvor er de råste sykkelrutene? Hvis jeg skal liksom få henge meg på deg, hvor sykler vi da? Nei, det kommer an på hvor lenge vi skal sykle. Jeg pleier å sykle litt lengre enn bare i Oslos grenser. Men det går jo ofte... Så klart, det blir jo nesten daglig opp til Tryvann eller Grefsenkollen eller et eller annet der, men det er bare for å adde på litt. For det er litt sånn kosøkt da, opp til Tryvann. Ja, det er jo det. Så det har blitt noen turer opp og ned der. For meg er det sånn, det er et år siden jeg kan grue meg til et år, hvis jeg sykler opp til Tryvann eller gjør noe sånt. Men det er som bare da. Da sykler du kanskje ikke nok. Det er helt fullstendig rett. Jeg løper litt da, så det er derfor jeg holder en sånn spebygning. Ja. Men jeg sykler for lite. Men bilister i Norge er jo notorisk hatefulle mot syklister. Leser man liksom på forsiden av VG. Det er ikke, men er det, stemmer det? Jeg tenker ofte at det er, kommer litt an på hvordan du sykler da. Så det opplever ikke bilistene som veldig hatefulle. Ja, for du sykler ikke fortsatt. Det er det som er nøkkelen, selvfølgelig. Ja, i bybildet så er det i hvert fall det, men så skal han jo alltid være opps. Det er egentlig du som er frustrert for bilistene. Altså, kjør nå! Altså, hva er dette for noe skurstinke, liksom? Ja, innimellom så er det jo det, men da uttrykker jeg ikke for den sinne, i hvert fall, for å hisse på med bilisten, som gjerne mange andre syklister gjør, og da får bilisten på nakken. Så det kan ha en sammenheng med at mange blir hissige på i trafikken generelt, da, både syklister og bilister. Ja. Så hvis du bare oppfører deg greit, så tenker jeg at da oppfører bilisten seg bra. Ja. Og, så det går litt begge veier, tenker jeg. At du må oppføre. Ja, det er rart med det. Altså, oppføre om folk er lurt. Men, men det som er kult, bare det siste på service course, er at man arrangerer også sånne løp her fremover, ikke det? Jo, det er group rides. Det er ideen om cyclocross, sånn, litt sånn treningssykkel, den er jeg måtte vokse veldig på meg. Ja, jeg ser for meg, det kan jeg drepe meg. Gravel sykkelturer er ofte hver søndag, eller mange søndager, og det er en
gruppe på. Mange folk drar ut i Nordmarka. Og... Er du med på det blant? Jeg har vært med innimellom, og det er veldig hyggelig. Og mange som møter opp. Og... Hva er grunnformen? Det er type grei, type overleit grunnform. Du må ha en viss litt form, men det er åpent for alle, så klart. Ja. Og målet er bare å ha det hyggelig på sykkelen, og det får du jo med mange gode kamerater, og har du ikke noen kamerater i gjengen, så blir du kamerat. Og... Så reist. Så det er jo bare å møte opp og... på stort sett søndager, men følg med på Facebook-siden til The Service Course, så står det info når det er group rides, og oppmøtetid og sted, men sted er jo alltid Service Course på Factory Tøyen, på Tøyen. Ja. Så, litt da. Dårlig skilt her, så må man bare ikke gi seg. Ja, det er litt arbeid utenfor butikken, men det jobbes jo, og da blir det forhåpentligvis bedre. Det ser jo helt fullstendig ut. Det er brosteins. Du har jo brostein her inne. Du sa jo dette bare du ringte. Det er jo helt sykt. Ja, er det så brokete brostein i Paris-Roubaix? Mye verre. Den er ganske mye verre, ja. Hæ? Men, det der? Det der er ingenting. Det er vanskelig å gå på den, hvis du er i Paris-Roubaix. Så her er det jo strålende fint. Men... Det der er jo helt... Hadde jeg kommet med bysykkelen min over her, så hadde jeg jo ikke kunne fått barn på noen år, i hvert fall. Ja, det er i hvert fall verre. Det kan jeg understreke. Men du kan jo bare komme og sykle inn og levere sykkelen på service. Det er jo sikkert det noen som ikke har vært der nede ikke skjønner, men du sykler jo på en måte ikke i bygatene i Roubaix, og så er det ille brosten her. Det er jo gamle jordbruksveier, så du er jo på landsbygda, og de har jo ikke vært, mange av de har ikke vært reparert noen gang, liksom, og det kan jo være 20 centimeter mellom hver brostein, og noen står plutselig i helt feil vinkel, og du punkterer hvis du sykler feil på den, og det er spinnvilt. Det er mye som skjer. Det er spinnvilt. Så det er derfor det er interessant å løpe, for du kan krasje i et brostein, eller hvis steinen er borte, det er jo ikke små stein, det er jo svære kappstein, så da... Du snakker om oppfølgepodcasten vår, Tidens Paris-Roubaix. Er vi i gang med nå, folkens? Okay. Men planene for denne sesongen, bare fort før vi knekker i gang med det vi er her for, ser vi deg Tour de France i år? Det er målet, det. Og i utgangspunktet så er det på plan på min løpskalender. Så da blir det å se med der. I farlig god form. Ja, det er målet. Jeg jobber i hvert fall for å få en veldig god form nå mot slutten av august. Og den biten av sesongen som går nå. Ja. Ok, men apropos farlig god form. Vi skal, podcasten er jo Tidenes Tour de France, og i dag så har turen kommet til 2011. Så vi hopper inn, vi har en sånn skranglete tidsmaskin som vi reiser tilbake i tiden med. Og da reiser vi, ikke så langt tilbake da, 2011 er jo ikke så lenge siden, men tida flyr i Agumei. Og vi snakker om Tour de France 2011, en av mine absolutte favoritter, av noen åpenbare grunner. Vi kommer jo tilbake til det. For der var du i relativt frisk form. Ja, det må vel være en av toppformene, det tenker jeg. I hvert fall resultatmessig i Tour de France, så er det jo uten tvil den beste. Men sesongen din inn der, hvordan var 2011? Husker du liksom? Hva var liksom? Det er jo stort sett Tour de France jeg husker mest, men det var vel ikke så halvgærent form i Dauphiné heller, tenker jeg, som ofte jeg har kjørt i forkant av Tour de France. Det er jo ofte der du får bekreftelsen på hvordan formen er. Men Og du syklet på Sky, på den tiden, Team Sky. Og de gikk jo inn i Tour de France. Bradley Wiggins var jo kaptein, han skulle bli den første britiske vinneren. Hvordan var tiden i Sky? Liksom? Det er jo sånn supervitenskapelig, i hvert fall det man ser utenfra, da. Så er det de er kjent som det. Det var jo veldig bra lag. Det trivdes veldig godt. Det var jo å komme inn der i 2010, og alt skulle jo, eller de skulle jo prøve å Bradley skal vinne den toren. Ja, det handlet alt om det, at de skulle være en britisk vinner, og da var det Bradley som de satsa på da. Var Froome i laget i 2010 også? Ja, han har vel vært der i alle år, han. Ja. Hva husker du om han? Han kom jo ut av ingen til steds i den vueltaen. Ja, han har jo ikke gjort så mye ut av seg, men han har jo noe... Han har jo alltid vært der og vært i sin egen boble, eller vært... Ja, for han var jo boblefyr, han. Ja, han er vel sikkert det, men han er veldig hyggelig og bra fyr, og utrolig dedikert, som alle andre. Både de britiske er veldig dedikert, enten på eller av, men han er mer på. Så Brad kunne jo koble av. Han chillet, altså han satt jo og drakk whisky mellom etappene, og sånn følte jeg. Han var jo en rocker, liksom rocker. Ja, ikke når han var på. Da var det ikke mye whisky. Okay. Men, han var utrolig dedikert når han hadde satt seg mål. Og så
når du off-season kom, så... Da var det off. Da var det off. Ja, ja. Så det jo Garant, og jo mer den typen. Og så har du Froome, som mer på, etter min mening. Ja, ja. Hvem var den beste lederen her? Bradley, hva slags type leder? Han blir jo en slags leder i laget når du kaptein, og du, alle skal sykle for deg, versus Froome. Ja, jeg vet ikke. Det var jo hver sine typer å lede på, men det jo Dave som var... Det party med Bradley. Ja, det mer ting som skjer der i hvert fall. Men det jo Dave Brailsford som sjefen, og for så vidt leder laget, og så de kapteinene mer i stille i bakgrunnen, og okay. gjør jobben som de skal. Ja. Stort sett er det snart sånn. Ja, veldig kult. Ok, vi pleier alltid å starte podcast med å se på samlerfavorittene inn i dette året, inn i 2011. Jarle, har du en liste? Jeg har lite innspill på Edvald først, siden vi snakket okay. om inngangen hans til Tour de France. Hvis ja. Jeg ble litt stille nå, så var det fordi jeg måtte sjekke noen lister. Ja, vi så det, du sjekket noe innmari, så jeg antok at nå kommer noe. Men Skeldeprijs tok du noen ribbein. Så du hadde en dårlig inngang ut fra klassikerne, men så var du tilbake igjen i Bayern rundfart, og du var også i Dauphiné, som du nevnte. Og ja, tok en andreplass bak Degenkolb, mener jeg, på en spurtetappe. Men ja, det var vel ikke året der du klatret så hinsidesbra, det var vel året etter? Ja, året etter, tror jeg. Ja. For da satt du jo med Vinokurov og gutta på noen fjelletapper der. Ja, men jeg har ofte kommet bra ut av en skade, men jeg håper ikke å bli skadet uansett. Da. Men det viser jo at du kan trene deg i form. Hvor lang tid tar det å hele et lege, et ribbein? For det sånn, hvis du brister eller ribbein, Skjeldeprijs er mars, er det det her? Ja, mars-april. Ja. Og så er du klar igjen for fullt i juni, Dauphiné? Ja, det tar jo ikke så lang tid. Du må bare komme deg på sykkelen din. Men ja. Så skal du ikke sykle så mye ute, for det er ikke bra å krasje på nytt etter et brudd, så klart. Men du kan jo sitte på rulla og så lenge du går. Selv med bris, liksom? Ja, det er jo bare smerteterskeren din. Du må flytte litt på. Men det som er skummelt er hvis du tryner på nytt med et knekt ribben, så kan det gå ut over lungene, og ja. Det skal du ikke gjøre. Så du må så klart... Pass på det først, og så må du høre med legen din. Men tre uker eller noe, så er du i hvert fall ute på sykkelen, tenker jeg. Men du sier jo, alle leger sier vel 6 uker at du skal vente. Men, ja. Hva vet de? Jeg tror ikke det er mange syklister som venter. Altså. Men jeg må litt tilbake på Edvald, jeg vet du sa favoritter. Men det som jeg snakket om i Dauphiné, det var faktisk det året. Det var en åpningsetappe mellom Albertville og Saint-Pierre de Chartreuse. Jürgen van den Broek vinner foran Joaquim Rodriguez og Kjell Evans, ganske tunge navn. Du sitter med deg nesten hele veien opp. Siste fjell er andre kategori, 7,4 kilometer, 4,8%. Og de andre som sitter rundt deg da, Vinokurov. Du kommer inn samme gruppa til Evans, Vinokurov, Roach og Edvald. Det er 4 stykker, 7 sekunder bak van den Broek. Så du var jo veldig bra klatreform. Jeg kunne jo klatre på den etappen i hvert fall. Yes. Men hvis vi da tar litt favorittene da, så kommer ikke utenom Contador. Han vant jo da år i forveien, 2010. En titel som han senere mistet. Ja. Glenn Butterol-saken, vi er vel ikke enige om det var matforurensning, eller om det var noe han hadde brukt for å skjule antidopingbruk, eller hva som skjedde, men veldig lang behandlingstid på den saken der. Først i februar 2012 blir han dømt, og da er han ute frem til august samme år, så han mister Tour de France i 2012. Han mister 2010-titteren sin, så den går til Andy Schleck i stedet. De hadde jo ganske bra fight om den. Så er han tilbake igjen i 2012 og vinner da Vuelta i Spania. Ja. Men han her da, så er jo han blant de store forhåndsfavorittene, som også Andy Schleck er. Han har jo snakket om tidligere at han stod på podi i Giron alltid i 2007, og så ble han slått av Contador i 2009 og 2010, og så har han jo selvfølgelig med seg broderen sin, Frenk. Frenk, ja, Frank eller Frenk, det er vanskelig. Det er tødler over der, så det er Frenk, egentlig. Men Contador også vant jo Giron det året.
Han hadde jo uttalt at han skulle vinne, hadde ikke Bjarne Riis vært ute og sagt at han skal vinne alle Grand Touren d'Or. Han var jo den store Grand Tour-rytteren etter Post Armstrong. Han skulle prøve å ta en Pantani. Han skulle kopiere riktig. Pantani fra 98, tror jeg det var, hvor han vant til Giro og Tour de France. Ja. Pantani var jo dopa til gjeldene. Han var jo, det var så mye, ramte jo dopa øret hans. Det jo, han skulle ha prøvd å gjøre det med kanskje dopfri, eller mindre dop i hvert fall, enn Pantani. Og så har vi jo selvfølgelig Cadel Evans, og han hadde jo vært, han stod på podiet i 2007-2008, og nå skulle han virkelig ta Tour de France-tronen, andre sesong i BMC, og hadde mye bra klatrer rundt seg, lag som kun var pimpa rundt han da, nå skulle han vinne. For irriterende rytte, ja, med Evans, altså, han det ser ut som han, fra før han har klikket seg ned pedalene, så ser det ut som han sliter. Han gnisser jo tennene fra han går til start, og i fjellene, så, altså, han ser ut som han har, altså, det sitter jo, du sitter jo mye lettere i starten av fjellet. Evans sitter jo og vrir seg og knøker seg, men han bare sitter på da. Det faller jo aldri av. Nei, han er seg da. Han er seg, altså. Han vil åpne bakken. Har du trent noen? Nei, ikke trent så mye, men jeg vil mest. Så vinner han kanskje 2011-toren. Han trener vel litt da når han er med i Tour de France sammendraget. Men altså, jeg liker sånn Contador, eller når du stikker, så er det liksom, det er lett, og det er liksom, det er noe sånn vitt, sånn, det er noe sexøvere. Men når Evan sykler, så er det bare sånn, det er forferdelig å se på. Slutt. Ja, ja. Film noe andre. Han har sluttet nå. Ja, heldigvis. Det er bra. Nei, men han var jo dritbra. Og på den tiden her var han jo var jo gode resultater. Og så skal vi selvfølgelig nevne din kaptein, Bradley Wiggins. Han var jo egentlig ikke noe sånn GC-rider. Han ble nummer tre, mener jeg, for Garmin i 2009, eller var nummer fire, men det var liksom da viste han at han kan jo faktisk henge med sammendrag her. Det var da Sky fikk tro på, liksom, vi trenger en Grand Tour-fyr, vi tar Wiggins. Og de kjøpte han jo fri, som er ganske uvanlig i sykkelsporten. De skulle ha han inn på laget sitt. De skulle ha to mann, Edvald Båsen Hagen og Bradley Wiggins. De stod på toppen av lista. Skulle de lage et superlag rundt de to. Og 2011 var en bra sesong for Wiggins. Han vant vel Dauphiné og stod på podiet i Paris-Nice. Mm. Hva var stemningen der i laget? Trodde man i år Bradley kan ta det der? Bradley tar det? Ja, han var jo i veldig lovende form, så klart, når han vinner Dauphiné. Og det er jo ofte de som gjør det bra der, er ofte bra i Tour de France. Det er jo oppkjøringen. Så ja, det er absolutt trua på han. Men det var jo, vi kom jo til løypa etter hvert forrige gang, det var jo ikke så, han er jo en tempohest av dimensjoner, Bradley Wiggins. Og her var det jo ganske sånn klatretøft Tour de France. Mm. Han var jo lett, og han klatrer jo bra, så han hang jo bra med i fjellet, stort sett. Siste favorittene som jeg bare har notert, Ivan Basso, en av de kjedeligste rytterne som var på den tiden. Det bare var alltid jevn oppe der. Hadde følelsene godt innenfor drakta. Han var jo god. Mm. Samuel Sanchez var jo liksom, det var en tid hvor han liksom var frem på. Og så noterte han der gamle snegla Robert Gerschenk. Han også var jo liksom det nye, han var jo ung og skulle liksom få til noe. Altså jeg ser litt bort fra han, altså jeg klarer ikke å se på han som Grand Tour-favoritt, men jeg har notert Jürgen van den Broek, og også litt sånn klønete gamp av en rytter, men også, på sitt beste så hang han jo med. Og så Sveits rundt året, vet du, husker du hvem som vant Sveits rundt i 2011? Nei, det blir jo dumt å spørre meg, jeg husker jo ingenting av resultater. Nei, men det var Levi Leipheimer. Han også var jo sånn, hva husker du om Levi Leipheimer? Jeg tror ikke vi kommer til å snakke om han igjen. At han hadde noe spesiell sykkelstil, er jo ene bein ut, var ikke han det? Jo, det var ikke, husker jeg feil nå. Jeg tror Leipheimer hadde noe, han hadde en litt særegen stil, ja. Det var et eller annet med ene foten. Ene foten står litt ut, ja. Jeg tror det var sånn vridd sånn inn, altså, ja. Jeg mener, husker jeg, eller så husker jeg ikke så mye. Nei, det er det du husker. Sykla mest bak. Ja, men han var ikke en som snakket mye i feltet og sånn, han. Nei, ikke med meg i hvert fall. Nei. Ok, løypa i 2011, Gjelle? Det var, i 2010 så var liksom Pyreneene var hovedfokus, for det var 100 år siden de ble innlemmet i Tour de France. I 2011 så var det 100 år siden Alpene ble innlemmet i Tour de France. Så man skulle to ganger opp Galibier, som er litt rått. Det er tøft. Så var det to etapper med avslutning i Italia. Pinerolo var den ene.
Har du noen gode minner derfra? Og så var det jo, jeg vil jo si, åpningsuka for eksempel, veldig designet for ja, type som Gilbert, punchører. Klassiker. Ja, spørs om punch Edvald hadde han da. Kommer jo til det. Men veldig mange muligheter der, og ja, Cavendish har jo også selvfølgelig sine etapper der. Egentlig en god mix da. Og så ganske fjelltungt, 65,5 kilometer tempo totalt, en lagtempo og en individuell. Og så ingen tidsbonuser, som også har variert litt fra år til år. Og så var det en annen ting også, nyvinning var at det var masse poeng å hente på innlagte spurter. Dere tenkte ikke å stresse så mye med det i starten av din Tour de France-karriere, men her, hvis du skal ha grønn trøye, da skal du jagge jobbe for det, da skal du spurte for innlagt underveis, så hvis det ikke var noe brudd da, det var noen etapper hvor de nekta brudd å gå for eksempel, da lå det jo 20 poeng og ventet på den innlagte spurten. Ja. Så det, der ble det mer jobbing for spurterne. Det ble det. Ny uke, nye muligheter, for det klart for tidenes Tour de France quiz. Og ja, der hørte dere, det altså quizansvarlig, eller egentlig kommunikatør for podden. Sunna, du i studio. Ja, hei hei. Det gøy å være på lufta. Ja, første gang. Ja, men du, nå det quiztid. Sist gang, folk svarte jo bra. De var på, det var stort sett riktige svar. Vi kåret en vinner, jeg husker ikke hvert av en som vant. Det ser dere på sosiale medier. Men det nye muligheter, så vi håper jo enda flere blir med nå. Og premien er jo som alltid de råstilige brillene fra Northug. De er ikke dumme, de brillene, altså. Nei. For de er sånn, de er rå. Så hvis du har lyst til å vinne et par briller, bli med i konkurransen. Og for å bli med, så må du da skrive svaret til oss på Instagram eller Facebook. Altså på direkte melding. Helst Instagram. Følg oss der. Vær med på morra. Det kommer ting ut. Skriv svaret til oss, og så trekker vi en heldig vinner om cirkus en uke. Ok, men spørsmål da. Uke 2 i tidenes Tour de France-quiz. Det lyder som følger. Hvem var den eneste som ble kastet ut av 2011-toren på grunn av doping? Altså, hvem var den eneste som ble kastet ut av 2011-toren på grunn av doping? Ja, ja, det er bare å pønske i vei, så måtte den beste vinne. Eller, det er feil. Den mest flaks må vinne, så lenge du har riktig svar. Så trekker vi vinner vi. Ok, lykke til! Ok, vi starter med etappe 1. Den gikk fra Passage Guadalabarre de Mons til Mont... Jeg er så dårlig på disse, da jeg beklager det. Mont des Alouettes. Da må jeg ta det Passage de Guad til Mont des Alouettes. Der er du. Der er du veldig god. Og det blir jo litt action faktisk her. 9 kilometer før mål presterer han dumme kasakhstaneren Maxim Iglinski, hvis du husker han. Ja. Han krasjer med en tilskuer og drar med seg Contador og Samuel Sanchez, eller de blir stoppet av det i hvert fall. Så de må jage etter feltet. For så da blir det støkt, for det går en ny krasj 3 kilometer før mål. Og i front der, så angriper kanskje Lara. Dette er jo, vi er en liten sånn bakkeknekke på slutten, hvis du husker den. Mm. Med kontra Gilbert. Han var vel stor favoritt for den etappen som du nevnte i sted. Og så har jeg notert deg, hvor var du her? Vet du, jeg tenkte at det var en etapp som på papiret kanskje skulle passe deg. Hadde du sett ut den etappen, eller var det liksom... Det husker jeg helt da, hvor jeg var enda. Jeg var vel i feltet der da, men det var vel ikke mer det skulle satses på heller i starten der. Nei. Men det vet ikke hvor jeg var. Evans er jo da med og samler favorittene. For Evans var ganske god på, hadde jo ganske god avslutning egentlig. Mhm. Og så ender du da med at Philippe Gilbert tar det. Jeg må vinke litt her, for Edvald er jo i høyeste grad med. Han sitter og prøver å ta hjulet til Gilbert. Du har Hushovd på hjulet ditt, for Hushovd skjønner at Edvald kan jo være en å følge med på her. Ja, ja. Men du sitter litt sånn sørgelig alene. På resultatlistene så dukker Geraint Thomas opp på 6. plass, sånn, tror jeg. Han hadde litt sånn lignende rolle som deg på noen etapper. Mm. Men han sitter ikke og hjelper deg. Altså Gilbert, han hjelper foran seg. Thor sitter her med lagkammerat. Du sitter helt alene, så du blir liksom sittet, altså du vet hvordan du er. Du blir sittende og småspurte hele veien for å tette små luker. Ja. Og når du da i en tøff bakke kommer liksom til 250 meter igjen, og de andre som er mer futtige enn de klinker til, da er du ferdig. Så du ender på 25. plass. Du, akkurat. Det er ikke noe å si. Men du er absolutt på sporet. Men det er bare det, du er litt isolert. Ja, men det er vel... I hovedplanen var vi jo ikke...
Nei, redde der, Bradley egentlig. Det var jo Bradley som var planen i hovedsak, og så hadde vi mulighet til å gå for enkeltetapper, men ingen hjelp, og da ble vi litt alene da. Philippe Gilbert i hvert fall vinner 3 sekunder foran Kjetil Evans, og så det Thor Hushovd som får i tredjeplassen 6 sekunder bak Gilbert, og da 3 sekunder bak Kjetil Evans. Og så resten på samme tid. Jeg snakket med Thor om det her året i forveien, og alt da, så når han fikk høre om denne etappen her, så begynte han å tenke gul trøye. Ja. Altså på første etappe da, da var målet å slå Gilbert, men selvfølgelig det jo han det ligger aller best til. Ja. Så, og det året Gilbert hadde jo vunnet det som var av Arenaer klassiker, ja. Så han var jo i slag. Og vi kommer til det med Thor i gul trøye, for andre etappe her en lagtempo. Kort, 23 kilometer, det går dritraskt, og da blir det veldig jevnt. Og der vinner Garmin, laget til Thor Hushovd på den tiden, med 4 sekunder på Sky. Mm. Husker du tempoen der? Kjørte vel alt med remme og tøy kunne holde for? Det stort sett det, alle tempo går jo, så remme og tøy kan holde. Men, ja. Hvor raskt blir jeg fascinerende av det lagtempoen? Det ser det går så voldsomt unna. Det gjør jo det. Det går jo så fort man kan, så klart. Det er jo det man skal i tempo, men... Så med føringer og sånt, der, hvordan, for du er jo veldig god på tempo. Jeg antar liksom, du må jobbe der, må du, det ikke noe hvileetappe for deg. Du skal, der må du slite mye. Det skal jo det. Og med Bradley som sinnssykt bra, og Grant Thomas, og det var et bra tempolag. Og, det er steinbra. Så du er jo helt gående når du kommer i mål, men ja. Det er jo alle, og det må du jo. Hvis du skal kjøre lagtempo, så det er jo bare å komme seg i front, og målet er jo ikke... sakke ned farten, så helst før du merker at du bremser fart, så skal du gå av, så det gjelder å ikke ta for lang føringer. Er det gøy? Altså, jeg lager tempo på en sånn kul øvelse, eller er det sånn det gruer man seg litt til? Ja, begge deler. Du gruer deg jo, men du gleder deg jo til å komme i gang, og det er veldig gøy når du føler at du har et lag hvor du kan gjøre det bra. Og... For irriterende er det med ditt, hvis det sånn sinke for laget. Du har jo sikkert blitt ulike lag opp igjennom. Det er jo ikke alle lag. Det her var jo kjempestert tempolag, da, men noen ganger så har du i Dimension Data vel ikke alltid tempostyrken vært like. Ikke alltid, men man må gjøre det beste ut av det. Men, ja. Så man må jo legge litt forventninger der etter, men det hjelper å ha kjørt mye sammen og ha mange tempostyrke ryttere, så klart. Så det er jo mye bedre når du har noen sterke ryttere, og du da er det egentlig bare å sprinte ut til front og ut, og så komme seg inn på hjulet, ofte det hardeste, med lagtempoen faktisk. Ok, når du da helt bakerst går... Og det skal inn igjen, så du kan ikke tømme deg helt i front, da blir du... Da går du fort ut i bakveien. Og det har en enorm effekt, altså å ligge på rekka, versus å ligge foran. Du merker det du bare kommer foran, så slår vinden imot, liksom. Han gjør jo det. Så, du må jo inn og ha øvd på det, for du... Kan ikke bare stille der uten å ha kjørt noen lagtempoer før. Ja, men det som da skjer da, når, fordi BMC får samme tid som Sky, 4 sekunder bak, men det gjør jo at Thor Hushovd, husker han kom 3 sekunder bak Kjetil Evans på etappen før, han vinner da den gulltrøya, tar den med 1 sekund på Evans. Ja, vinner han ikke da. Ja, vinner han den etappen. Han vinner den etappen. Og det skal jo ikke mer til for Norge stå på hodet da. Vi jublet jo friskt vi da. Det er jo litt, altså Omega Pharma-Lotto var jo bra lag, men de var ikke noen favoritter på lagtempoen i det hele tatt. Så man skjønner jo når man legger ut her at gul trøye ligger jo i potten. Mm. Så er det Thor og David Miller som har samme tid, men Thor har bedre plassering fra Montes Alouette, så han får gul trøye. Mm. Og jeg var jo der under denne Tour de France-utgaven i Les Arts og fulgte med på denne lagtempoen. Det var jo jævlig varmt, som det ofte er i Frankrike. Vi er jo i Bretagne, i de traktene, sånn vest, nordvest i Frankrike. Og jeg husker at jeg står usikker på om det er ved Garmin eller BMC-bussen, men en av de bussene hvor de hadde TV på. Og Garmin kjørte jo veldig tidlig, så de satt den beste tid som alle de andre kjempet mot, og lag etter lag kommer for sent inn. Sky er for sent ut, og bare sånn, wow, hva er det som skjer her, liksom? Husker jeg ble jævlig solbrent på nakken, for jeg står jo der i 3 timer, ikke sant? Og jeg tror jeg har smurt meg litt i panna, men nakken gikk det dårlig med. Så det ble forbrenning av nakkefleske på dag 2 av Tour de France. Det var litt dårlig lagt opp. Og så husker jeg det der... Det er sikkert mye sympati av rytterne som hadde falt og sånn da. Nei, de bryr seg om det. Og så husker jeg det der på en måte jubelen slippes løs da, i det... BMC kommer inn på samme tid som Sky, klarer ikke å slå Garmin, og Hushovd skjønner da at han har gul trøye. Ja. Og det var stort selvfølgelig. Altså, det var første gang siden 2006 nordmannen i gul trøye, og da var det også Thor, det er bare han som har hatt den.
Enn så lenge, men kanskje I år, kanskje kanskje noen ypper seg. Kanskje noen. Ok, etappe tre, flatt etappe, man forventer spurt, men så det noe notert her, det en innlagt spurt her, hvor det blir drama, det jo som du nevner, det veldig mye potten. Hva det som skjer I den innlagte spurten her? Nei, det jo Cavendish og Hushold som sitter og klor litt på hverandre. Nei, det ikke det, men Thor liksom store, tunge Thor og lener seg og legger liksom vekta litt på Cav, og han liksom oppe med albunnen og bare kom deg unna Thor. Så det blir jo ikke noe særlig poeng med for Thor, for Cavendish bare spurt for vi tar 10 poeng. Men nei, det høy albuføring på grunn av kamp om poengtrøya. Og så kommer vi til slutten her, hvor du plutselig sitter I en gul trøye og kjører opptrekk. Ja, det uvanlig, Edvald. Det ikke så veldig vanlig. Nei. Bradley gjorde vel, har gjort det for deg, var det 2012, hvor han kjørte opptrekk? Ja, stemmer det. Det var gøy. Det dritkult når en gul trøye kjører opptrekk. Det jo det. Så det jo stort når en gul tar og først blander seg inn I spurten. Det jo ikke så vanlig det heller, for de vil jo helst bare unngå å... tape noe tid ved noen krasj og sånne ting, men du kan jo være, du sterk nok og sitte I front, så du I hvert fall fri for krasj, sånn sett. Ja, ja. Og så han kjører da opptrekk for Tyler Farrer, som var, han var jo ganske rask på den tiden, var det ikke det? Det var sånn, han slo aldri helt til, Tyler Farrer, han var liksom snakket om, som skulle liksom bli den nye superraske amerikaneren, men så vant han jo litt da, men han var liksom ikke... Var ikke helt der. Det var ikke helt på, nei. Men det blir frist opptrekk, og Farrer tar pøkken og skårer, så det blir seier til Tyler Farrer. Ja, vi skulle ha Thor her egentlig, tenker jeg da, og forklart litt her, men Garmin hadde jo et sånt lang målsetning, altså langt tilbake I tid, om å vinne lagtempo. Det hadde ikke klart tidligere, det ville Wouters gjøre. Men det litt sånn, jeg føler, var det feil at Thor fikk den gule trøya, eller hva håpet de liksom de første uka? Det virker jo som, altså det ikke noe kris I seg selv at Thor må kjøre en opptrekk, men det virker som liksom planen for... massespurtene var Tyler da ja. Og så det kanskje litt sånn slitsomt å ha Thor I gult samtidig, jeg vet ikke, så jeg føler at den backingen fra laget hans var ikke 100% da, som den kanskje burde ha vært han jo også på vei til BMC så han litt sånn, han ble verdensmester fikk ikke den bonusen han ønsket, det litt sånn dårlig stemning, og jeg plukker opp litt av det her I starten av Tour de France uka også. Ja, for det var vel et ganske dårlig forhold mellom Jonathan Wouters og Otto Rusholt på den tiden. Det jeg husker fra media. Du husker, du blir vel flatt I det du... Ja, jeg var ikke inne I den bussen og ikke spurte så mye om det, så da var ikke det mitt problem egentlig. Når Otto Rusholt får gult trøy og sånn, det sånn at det jo litt mer stas enn om det en eller annen spanjol som får det? Ja, det jo det. Det jo nordmann som har den, og det jo utrolig gøy. Og Det jo gøy at det nordmann, så klart. Det gøy at Huso vinner så lenge vi ikke I direkte kamp mot deg selv. Vi kommer jo tiden, så teaser jeg jo hva det blir til. Men for det må jo suge ganske greit. Det altså så utrolig moro at folk gidder å høre på den nerdete podden vår. Altså det synes jeg helt, det kjempemoro. Og at dere vurderer podcasten vår, sprer ordet, kjempemoro, fortsett å gjøre det. Vi minner jo om at vi har en konkurransegående der, hvor man kan vinne en Seiko-klokke, en Seiko-alpinist, råstilig klokke, til en verdi av nesten 9000 kroner. Dersom man vurderer podcasten vår, gjør det I podcast-appen, så blir vi, det helt rått. Men uansett, tusen takk til alle dere som lytter på. Det setter vi helt enorm pris på. Ok, jeg skal hoppe til etappe 4. Også litt som klassiker etappe, slutte på Mur de Bretagne. Hva var det som tenkte du, har du noen strategi her, eller tenkte du at det blir for tøft den siste bakken der? Her må du bare hjelpe Bradley. Mener du husker at jeg hadde planen om å gjøre det bra der? Jeg har I hvert fall hatt de andre etapper hvor jeg har kjørt Mur de Bretagne, men... husker ikke helt hvor jeg ender der, så klart, men... 29. Plass. Da ble det nok for tøft. Okay. Men, det går I brudd da, her, ikke sant? Og så blir de tatt igjen I bunnen av Mudbritann, og så det faktisk Contador, som den første angripet. De tappte jo litt tid, som jeg husker tidligere, så han har litt tid å ta igjen. Han angriper, felter som sprekker, og så går Vandenbrøk, som du nevnte som en favoritt, også en dråbra klatrer. Vandenbrøk, det sikkert siste gang vi nevner han, husker du noe om han, Vandenbrøk? Jeg husker navnet, men ja, der. Det sånn ikke med resultater eller noen ting. Nei.
Det har da vært litt sammenlagt iblant. Men det jo litt sånn typisk etappe hvor kanskje Edvald sitter med en plan da, eller Geraint Thomas, eller hvem de bestemte seg for den dagen. Men så det også den sammenlagt fighten. De skal også sitte langt fremme, og når de gutta begynner å angripe, så det fyr og flamme i hele feltet. Det det. Og den bakken veldig vanskelig. Han går litt sånn trappetrinn, og litt klassikerpreg, men også litt for langt at du bare kan sprinte opp, og det en vanskelig bakke å time, eller en spurt å time der. Men det kjempefint der, eller det bare jeg som tenker på det? For jeg kommer jo dit litt sånn tidlig og går rundt og spiser en baguette og drikker en cola og skriver litt. Og det veldig fint område. Ja, området kanskje fint, men den bakken jo bare ut på et jorde opp en... Ja, du ser den liksom sånn 3 kilometer foran, og der ligger den opp liksom, dit opp skal vi. Ja, jeg vet ikke hvor fint det alltid er å se toppen, for da ser det så langt unna ut. Men, og den kampen som rett inn og stupe inn i den bakken og så det opp, så det jo et vild kamp i forkant her så ikke så digg. Men Bretagne kjenner du godt til, for der kjørte du mye når du, før du var proff da, men også senere, der har du konkurrert mye. Ja, det har vært det, og det jo mye kupert landskap der som ofte en fordel for min del. Men i hvert fall Van den Broek går, og så går Evans på kontraen, og så det faktisk helt Evans som vinner en spurt i feltet. Contador jubler, men litt for tidlig, for det Evans som blir tilkjent seieren. Ja, det riktig, det helt riktig. Og Husod fighter jo som en tiger, blir nummer 6. Han henger med sammen med reine klatreren foran vår venn Frenk Slekk. Og bak vår venn Philippe Gilbert. Bak vår venn Philippe Gilbert. Men Tor Husod forsvarer trøya. Etappe 5 går fra, du får si det, Jarle. Carhé. Til Kap Frehel. Ja. Det var litt vanskelig den her. Ja. Og her her blir det en del uheld. Fordi Garmin, de setter opp et vanvittig tempo for å beskytte trøya. Ta bruddet. Mm-hmm. En fyr som vi ikke bryr oss. Altså, det går for greit. Tour de France går videre. Fordi Janez Brajkovic må bryte. Det går greit. Det ingen som gråter. Det en Radio Shack-rytter da. De hadde jo forferdelig start på Tour de France, og det her fortsetter jo på en måte. Men altså, han ikke noen smågutt han, men kanskje i vår sammenheng så han ikke så viktig. Nei, han absolutt ikke smågutt. Han har vunnet Dauphiné, og han har vel gjort litt sånt, men altså, vi gruer ingen som gråt. I hvert fall ikke Norge. Contador går i bakken. Tom Bowden. Bowden går i bakken. Og så det da Føkler, som også var i slag, altså, den Tour de France'en her. Han gikk jo av alle brud. Føkler, faen jeg for en. Han synes jeg kul. Føkler og Roa går i brud mot slutten, og rett før de blir kjørt igjen for mål, så kommer det et ganske friskt angrep ut av det blå. Jeg vet ikke om du husker dette på etappe 5, men jeg så det på YouTube i går, og da tenkte jeg at dette var sikkert etappen du vant, fordi ut av ingenting, så fort det brudet har tatt inn, så setter du i gang et angrep som det lukter altså så svidd av, at alle tar alle spurtlagene helt på senga. Dette sånn en kilometer kanskje for mål, 800 meter, altså litt før, men det går fort i feltet altså. Men du bare klinker til. Og så tenker jeg, nå vinner du, ligger, de har ganske god avstand, men så stivner du litt på slutten. Mulig. Og så ender det opp en masse spurt, som da selvfølgelig han lille kula lemmene Mark Cavendish vant. Han vant jo alt sånn på den tiden. Hvor rask var Mark Cavendish egentlig? Han var i hvert fall sinnssykt rask. Og... Sånn at man skjønner det ikke, bare hva driver han med liksom? Ja, han trent det. Han er jo som en kanonkule, så han kommer fort når han får fart på pedalet, han. Så det blir spennende å se nå, for så vidt. Om han har finnet tilbake til forarmen og farten. Du veldig snill med gjesten vår her, Hanså. Han har jo glemt det selvfølgelig klokelig nok, men på denne etappen så tar du feil av skiltinga. Så når du åpner opp med sånn 600-700 meter igjen, så har du sikkert lest 300 meter, og så bare pow. Det kan hende. Det går så unna at jeg tror folk... Oi. Ja. For du hadde jo en veldig bra spurt på den tiden. Og den spurten, den tror jeg røyk på 700 meter, ikke på de siste 100. Akkurat. Det var jo noen ganger det også. Og det skjer jo det, at det går alt for tidlig. Så da var det en av dem. Ja. Men det var imponerende. Men man ser her konturen at du er på gang. At du er bra slag. Og så blir Gilbert nummer 2, så han tar over poengtrøya. Ja. For han er jo så spurter han på den tiden. Han gjør jo alt. Han er overalt. Ja, dritgod. Umulig å bli kvitt. Jeg synes han er kul. Ja, han er veldig kul. Ja, kul. Etappe 6. Dinan til Lisieux. Årets lengste etappe. Ordentlig sånn klassiker-etappe. Og dette her skal jo vise seg å bli en ganske flott dag da.
Fordi her jo du sikkert litt revansjelysten etter at du gikk litt tidlig og var på gang. Typisk et valg. Og så klassiker, ja, passet tøff avslutning, lang etappe, går brudd med Fuclair og Jelle van Endert, helt på slutten. Og de jo litt sånn klassiker van Endert, Ardenne, altså det er jo småkupert her, litt sånn slit etappe, og lang som du sier. Og sterke, de jo sterke, de kan jo holde unna fra et helt felt, de. Men så ender det i en masse spurt, men ingen av de raskeste sprinterne er igjen. Nei, for det var en ganske tøff avslutning, jeg husker en det var en bakke opp mot slutten, og så flater ut på mot mål. Riktig. Den, da var det ikke alle spurtere som var en. Har ikke men, med. Så har du sånne, de der halve, de spurterne som altså, Matthew Goss, Thor Hushovd, og du selvfølgelig, Royas, det er de som har, Philip Schilberg, det er de som er igjen. Og så blir det spurt hvor du er råst, sa alle. Jeg får et veldig bra opptrekk av Garen Thomas, og jeg husker faktisk den her. Ja, det, det var gøy når jeg var der og, og klarte å ta den. Det var jo overraskende at jeg skulle klinke til å ta en spurt på den måten. Så, ja, for det var liksom du ja. Nei, men det, var, det husker jeg da, og vi i Norge allerede da, altså vi var fornøyde. Du hadde huset av det gul trøye som slås sammen med deg, det nordmennene bare dominerer Tour de France. Ja. Og vi Tour de France kunne slutte etter etappe 6, så hadde Norge vært, ja, vi er happy. Dette er rått. Nei, men lite visste vi, altså. Det skulle bli så vanvittig mye råre. Etappe 7. Og du er ferdig allerede der, ja. Ja, du har mer info, du, Jarle. Ja, en fun fact. Ja. Første seieren, etappeseieren til Team Sky i Tour de France. Det var det. Det er noe å ta med seg. Signe og Erik var til stede. De var det, foreldrene mine var på plass. Det var veldig gøy å komme i mål da og se dem også. Men, legger du noe ekstra i det når du vet at det er familie der? Nå er faen meg leverer litt. Jeg har reist hele veien til Frankrike. Jeg vet ikke om det er mye ekstra. Jeg gir jo alt, alltid. Men det er jo veldig gøy når du får suksess og det er folk som har kommet for å høre frem. Og da er det jo ekstra gøy da. Men jeg føler litt, det er jo litt typisk det at du har fått liksom litt sånn der skuffelse dagen i forveien, og så er du livsfarlig dagen etterpå. Det har skjedd før det. Det har skjedd noen ganger det. Det skjer vel igjen. Senere, jo, men, men tenk deg hvis du bare hadde bestemt deg for å bli livsfarlig konstant med en gang. Da hadde vi bare vært for å snakkes da. Ja, det er jo det. Men det er noe som skjer tydeligvis. Ja. Men hvordan vil du si at rollen din er der vi er nå i Tour de France? Hva er det Edvald skal gjøre i Touren? Nei, det er jo å være hjelper, egentlig. Så det blir jo egentlig å være det mye. Men så jeg husker jo at det var jo ikke så langt unna den hvite trøya heller. Sånn, hvis du sjekker lista, tror jeg, så stemmer vel det at jeg var på andre plass med samme tid. Og være... Ja, altså du angrep litt så litt på det også, ja. Hver gang der, men så det hadde vært gøy å ha den, har jeg tenkt på. Men er det på, for å sikre seg litt sånn status i feltet, og liksom, nå har jeg den, så nå må dere kjøre for meg, gutter, eller er det... Nei, det var mer bare at det hadde vært gøy å vært på podiet med en hvit trøye, men jeg fikk jo aldri oppleve det, for det var jo Garen Thomas som hadde den, og jeg er gode kamerater vi. Men, for det begynner å bli vanskelig å gjøre noe med, hvit trøye. Ja, den er gone. Ja. Ja, det er riktig, du ligger faktisk på andre plass bak Garen Thomas. Ja, men jeg fikk egentlig aldri helt muligheten til å kjøre for egne muligheter, så det hadde vært gøy å gjort tenke underveis der, men få ta gul i stedet for da, det er jo mest av sted. Det er gode muligheter fortsatt. Det er jo det. Men en annen ting er jo at dere skal jo egentlig ikke spurte for deg altså på flate spurter, det her er ikke noe flat spurt, men dere har jo med Ben Swift som egentlig er spurteren på laget. Han er jo helt borte den første uka her. Han eksisterer jo ikke på startlisten, jeg vet ikke om han var syk eller hva som er greia. Nei, jeg husker ikke helt det, hva egentlig det var da. Men det var noe. Det var jo i front der mye jeg i hvert fall, og prøvde å ta de sjansene jeg hadde. Jeg hadde vel et frikort på at jeg kan kjøre mine egne sjanser og gjøre hva jeg vil, men beskyttet rytter, er det ikke det man kaller det? Jo, men jeg får ikke noe hjelp. Det var vel også en ting, men jeg fikk jo av Garen Thomas som hjalp meg, og det var jo veldig stas det. Så han kjørte et sinnssykt opprøkk som var han er jo sterk når han kom fra bane og kom i front der, så bunnsolid. Er det vanskelig å holde følge. Etappe 7, Le Mans til Châteauroux, 218 kilometer, padde flatt, bare helt flatt, og da tenker man at dette er greiskuring. Her kan det jo ikke skje noe drama, men det blir drama her, Jarle.
Her blir det veldig drama, for det går en diger velt når det gjenstår omtrent 4 mil av etappen, og ned I asfalten med kragebeinet først. Bradley Wiggins. Ja. Og han var jo vanvittig skjør, altså Bradley Wiggins I Tour de France-form. Han jo ganske lang. Han veldig høy, og det var ikke så mye fett som tok feit, imot det noe det. Støt der, nei. Så det var ikke noe sånn... Det var ikke noen der dempering der. Hva skjer med på en måte hierarkiet, for han står jo av. Hva skjer med hierarkiet på Skylaget da? Nei, alle stopper jo og venter lenge. For å prøve å få ned videre, men når det knekt kragebein, så det ikke så mye å ta med videre da egentlig. Men alle venter jo for å prøve å håpe det lengste, og så blir det bare å komme seg til mål for alle sammen, og etter det så får jo alle litt sånn frie muligheter og gjør hva dere vil og kjør godt som et lag og hente så mye resultater som man kan. Mm. For det var jo før Green Thomas visste hva klatring var, på en måte. Så ja. Drev jo ikke med det. Så han drev ikke med det heller. Så, men du kunne jo kanskje sammenlagt være litt røft I Alpene. Det, ja, det var ikke noe hopp der, nei. Men jeg fikk I hvert fall mye muligheter. Og det endrer jo dynamikken. Det gjør det. Og vi hadde et utrolig artig Tour de France, hvor alle bare kjørte rundt og gjorde litt hva de ville, egentlig. Ja, ja. Det kommer, men så ender det I hvert fall de andre massespurt, da. Og da det jo Cavendish, det, som altså så rask, som vinner. Og her ikke du, men det fordi du ventet vel på Bradley og sånn, så du bare ikke, meldte deg ikke på. Nei. Jeg har en annen spin-off-historie. Jeg nevnte jo Radio Shack I sted. Mm. Og to gutter derfra, Leipheimer velter, og punkterer, som gjør at han taper 3 minutter til slutt. Og Chris Horner kjører ut I grøfta. Chris Horner. Og der det et legendarisk intervju. Der filmet I morgenområdet han snakker med en ansatt I Radio Shack, og han har fått en kraftig smell I hodet. Han har surret seg over målstreken 12 minutter bak feltet. Det skulle jo aldri ha fortsatt. Og sitat fra VG-artikkel her, hvor det står referert. Han sier, nå snakker han engelsk da, men jeg sier det på norsk. Jeg forstår ikke. Hvor? Jeg forstår ikke. Når krasjet jeg? Jeg forstår ikke. Hvor lenge siden det? Altså han helt... Det kan han var veldig gammel, og kan faktisk være en av dement. Så det faktisk ikke sikkert utelukkende til denne kollisjonen. Han var jo sånn 51 eller sånn I Tour de France 2011. Kommer jeg til mål med hovedfeltet? Må jeg til sykehus? Er du sikker? Det forferdelig. Men jeg fullført det. Ja. Det jo helt forferdelig. Så hodeskader må han jo passe seg for, altså. Må han passe seg for. Men, så han jo ute dagen etter, da. Ja, det tror jeg greit. Det var kanskje greit. Du kan surre, hva? Tror du fra? Så kommer det måler som du ser, og bare helt... Han var veldig gammel, så han kan være dement, så det tenker jeg vi skal være litt respekt for. Etappe 8, der går det et bunnsolid brudd. Den går til Superbest, han sier. Skal jeg ta bruddet? Ta bruddet. TJ Van Garderen, Cyril Gauthier, Christophe Riblot, Alexander Vinokourov, Juan Antonio Fletcher. Ja, kødder ikke. Rui Costa, var ikke han inne der også? Ja, det stemmer. Han angrep fra feltet og kjørte seg opp til det. Mm, ja, riktig. Ja, han var ikke del av det opprinnelige bruddet. Men hovedfeltet nærmer seg da mer og mer. Dette slutter opp en stigning på slutten. Og opp sitt stigning så det da kun Rui Costa som holder unna. Gilbert angriper vel fra hovedfeltet når de tar igjen. Og han klarer nesten å ta igjen Rui Costa. Men Rui Costa var god på den tiden da. Så han klarer liksom å holde unna og vinner med noen sekunder. Ked Levens angriper litt, men klarer ikke å få noe avstand. Og så det en... Han går jo for gul trøya. Ja, men det en klatregeit fra Grimstad som bare henger seg på, ass. Det godt også. Nei, snakker om Torusson. Som klarer og kommer inn sammen med Ivan Basso, Kløden og Fandenbrøk og Frenk og Andy og hele gjengen. Klatrer dritbra. Så han beskytter, han forsvarer trøya si, så Torusson fortsatt gul. Og det var ikke så mange som trodde at det skulle gå, for det gikk opp superbes. Den 1,6 kilometer og 7,3% I snitt. Den siste bakken. Ja. Men da kommer han opp der, og så stopper han jo på en måte rundt det norske pressekorpset, og han henger bare over styret, og puster og presser, og han helt ferdig. Da du på det plagsomste, du. Står over, nei, føler du? Da gir vi en space. Ja, okay. Og så ser han opp sånn halvveis, han skjønner ikke hvem vi og så sier han bare, beholdt jeg trøya.
Og vi var sånn, vi vet jo ikke helt, altså, det dumt å spørre oss. Vi ser jo mindre enn rytterne av hva som har skjedd egentlig. For da må vi liksom ut av presssenteret, stå i sånn telt i målgården der, og så du ser litt på TV, men de hjemme har jo best kontroll. Så jeg flipper opp mobilen og sender melding til Anders Lindstrøm, som jobber for plåsøkningen, og spør, beholder han trøya liksom? Og så sier han ja. Og så sier jeg, ja Tor, du beholder trøya. Så det var deg? Yes. Ja, ja, ja. Men han litt sånn, ja, gjorde jeg det? Og, altså, han helt ferdig. Men han kritisk. Det litt det som jeg sa til deg i sted, når du liksom må sitte og spurte for å tette luker, du liksom alene. Han spurte jo han inn i den gruppa for å ikke få splitt og for å holde bolltrøya. Han jo helt på stål da. Fantastisk innsats. Ja, vanvittig imponerende. Ingen tror han skal klare det. Nei, det var godt det. Ja, ja. Hva? Er det ferdig allerede? Ja, vet du hva? Vi har så lange episoder at vi sliter jo ut øra på folk. Så vi har bestemt oss for å legge ned litt av cliffhanger. En sånn to be continued. En sånn, se hva som skjer, greie. Og den kommer her og nå. Så for å høre hvordan det gikk i 2011 Tour de France, så må du vente helt til tirsdag. Det må du faktisk se. Du kan jo gå på Wikipedia selvfølgelig, bare se resultatene. Men det kjedelig da, du kan faktisk ikke gjøre det. Nå må vi følge med på Tidens Tour de France. Vi tilbake, vi med episode 2 med Edvald Boasson Hagen. Nå først kommer tirsdag, nå tordner de til og med. Ja, ja, heng med.